Du kan være nå. Hei, kan du ikke hjelpe meg med dette blokket? Jeg blir dette hodet over en i skyld og... I skyld og 70. Ser du det, ja? Det er de 18, 7 og 70. Det første du kan huske på da, det var stor forskjell på Storfoten da, og nå folke forholdene. Bevare deg. Ja, det var forskjell både på høyene, på maten og på alt. Ja. Jeg kjenner jo det at de forskjellene her, så hadde du ikke gått på skolen, så hadde jeg gått hjem. Det var noe feil, men jeg vet ikke at det var en forskjell. Ja, jeg var jo en 77 år, borte i 8 år. Og da måtte jeg jo bort. Det var jo som var i bånd, ja. Men far hadde jo aldri legget seg for selv, og så det var jo... Det var jo så godt. Nei. Men vi var så glad av de ungene at de søsene var så litt mat på skoen. Og da hadde vi portereskart som var baket og portereskart. Og så var det samme sånn halvende og tida. Det var ikke det tenkte noe, eller? Nei. Og det var forsiktig de pålegg på kaka. Det var sånn kålskatt. Det var koka kålrabi som var sånn. Ja. Og så pålegg på kaka. Ja. Det var ikke det. Og hva fint du fikk, det var baket og det var tilkert og så knyttet vi kan da. Det var da et portrøret støy. Det var en dårlig da, sånn som olja, så solskåret knyttet som var brent. Det var sånn så hard at vi fikk øye på, det var påhattet kaffe. Men jeg var godt år, sånn at jeg fikk at jeg kom bort og fikk det som far og mor. Da måtte jeg bort i Gjøtar. Jeg kom av deil på Nordlandet som møtte Alton Jakobsen. Og han var jo nok så gammel, både han og kona, han var jo bare tosommer, han var jo boen. Men så har han det for seg, husmannsklassen, den tatt jeg var over i 2 år. Ja, så smukket vi døde på igjen. Så kom jeg inn og var her inn og tenkte jeg nok sa av syv. Da kom det inn og så utenfor det fra Skålbysa, en sånn kalte seg Grandje, Sivet Grandje, en skytte. Ja? Han kom og ville ha meg til Gjøtar. Ja, han måtte være fri. Og da var jeg det til de årene jeg var konsumert. Og da, så vidt jeg huset, da var jeg mellom 14 og 15 år, da. Og dette var konfirmert. Så kom jeg på det som jeg synes i Skrøndalæra. Skrøndalæra? Ja. Og Søve? Ja. Det var en til landet som heter Mokstad. Han bodde på Vik. Ja, ja. Og han var søgermeister. Og så var det en nyårsavstad etter at jeg kom inn, da. Så rammer meg over en far, da, som ikke hadde snakket med noen, da, så var det mulig ut, så jeg kunne komme av. Ja, da. Jeg så det var ansiktet, men jeg måtte ha gang i 2 år. Jeg skulle sett og betale. Og da var det i 2 år på Sredagera. Og så var det utlert til Sredagera. Så kom jeg hjem, sa han for det. Ja, vi kallet han for sjusmøtta. Ja. Var en par dager for å bo. Ja. Og så var jeg hjem til Sredagera i jul. Men så,
Så har vi vært kameratene mine, så du. De drev jo sjøen. Ja. Og her skulle vi være på landet i motgangen til at vi skulle være kameratene mine. Fann jeg rett og slett skulle reise på sjøen jeg også. Så du la igjen nåla da og rest på sjøen? Ja. Ja, så reiste jeg til Kristiansund. Da skjedde jeg i jord. Og takk til helvig til at jeg sett fyr og sånn som dette Elias Fredriksen. En varme som dette innbyttet. Det er et ord. Men jeg er ikke spennende med til Sone. Kan du gjette på hvem du ikke var for dette? Nei, det er vanskelig for meg for at jeg... Nei, du kan ikke. Du kan jo mulig ikke rannet jeg sitter på. Jeg vil være 5 kroner vekka, du. 5 kroner vekka? Ja. Det var ikke noe storbetaling, nei. Jo, ja. Det var ikke. Men du fikk vel... Hvor mye fikk du for 5 kroner denne gangen? Ja... Det har sett mye som mat. Han leverer en hel måned på 5 kroner. Gjorde det, ja? Ja. Nå var 5 kroner. En tynn kavring, for eksempel. Og som kjøpt det, så var det 4 kroner. 4 kroner for en tynn kavring? Ja. Og så gikk jeg ringer, så var det 65 øre kiloen for en kilo margarin. Men det var jo, vi så godt i Mjøland og kavringen, altså kaffeen, svart kaffe. Og så kavring. Ja. Ja, og kaffe, ja. Og da var han med hånd så leid at jeg har 60 kroner i netto, da jeg går ut med. Du har 60 kroner i netto? Ja. Ja. Så det får ut så. Du har slett bort pengene dine da. Så kom man og heim, jeg var til å heim. Og så begynte han jo med streggering. Ja. For han var rett omkring på streggering. Det var noe i Valdesomi og Nyslandet for han jo fremover. Ja, jeg var jo på landet etter det var noen fullstreggere. Men jeg var på Leksa og jeg var på Kroppvåg. Og det gikk da det greit at jeg, ja, jeg begynte å spesielt at jeg har fått til byen, Dommeriet. Ja. Så fikk jeg arbeid i Bøsøyaverste, og så er det fra Fosna som har reist regjeringen i byen som var Bøsøyaverste. Hva så det? Det heter Ansen Skage, eller Alf Skage her. Ja. Det var jo sånn i 2 år. Så jeg var litt rett av veldig. Og da får jeg noe forskjellig til seg. Hvordan sa de det husmenn på den tiden? Jo, men det var ikke så veldig, så sier jeg. Det var ikke så veldig, nei. Men det skulle jo tenke inn at han sett noe by, så måtte han jo gå, enten det var noe... Enten de hadde noe travelt, eller ikke, så var det ikke snakk om det, men... Det var om husmenn, de kan da, for den måtte jo gå, dem at han sett bua. Måtte, ja? Ja. Men dem som var nedsett, da hadde jeg vært litt gammel. De var Vestaga. Vestaga, ja. I ungen, som at de måtte arbeide. Da var det ikke å si nei. Nei. Måtte bare gå. Jeg kunne at han sa noe som forsvor seg, men det ikke gjorde sommer, det sier. Hålmann. Og det var en som heter Hagen som... Hagen, ja. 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 Og... Det var vel bare husmenn da, stort sett? Ja da. Utenom godse? Ja. Var det mange som drev feske? Ja. Feske i regnet mange sju. Både gammel og ung. Uh,
lenge fiske om vinteren, tror du. Ja. Vinterfiske både i Lofoten og Gjessendal, og jeg var jo ute på Følja, oppe i Tidsland og Brattværet. Og... Men jeg tror ikke det var med en par båter som var i Halten. Jeg kan ikke huske det. Som ble fiske det som Halten om vinteren. Nei. Jeg har begynt å lyse søste, jeg går da, så jeg var leid til skreiering som begynte å lyse søste. Ja, du gjorde det, ja? Ja. Og jeg begynte å reise på fartur da, altså. Jeg var jo fortellig voksen, ja. Og du har jo hørt snakk om det, det er tidsrøk, så det. Ja. Jeg husker ikke opp, jeg så stadig, det var greien henne. Ja, det husker ikke jeg på. Men jeg var noe ung da. Ja. Og da var jeg så fyrt med en fra Gatten, som heter Sivert Gatten, på jaktura. Og da kom vi noen gang til så, med sylljast. Jeg var vasset med syll. Ja. Og vi var på Folja om natta da vi kom med dere. Men jeg har ingen mørt, og vi var noen venns unna da, i denne av Namsen. Ja. Anyway. Men så tøna vi, og så øvde jeg, i min Namsen, det er det noe. Mhm. Og det lovet ut at det var et bra ved at vi stod skjære tilbake. Og... Om vinteren så begynte jeg med å gi søske jeg nå for gjestingen. Det var da mye som skulle gjøre for fortene da, for det først. Ja. Men så var det en vei som gjør meg rammen noen. Jeg skulle jo problemer som veien gjør. Ja. Og så frakta vi, snakket med en, to, tre, til kameraten min. Så frakta vi oss norski. Det var... Vi skjøt og vi frakta her, så vi tog da til Norsen i Myken. Og da skulle vi jo til Gjertelvann. Og da drev vi søste i Gjertelvann og Myken. Men da kjente vi rettelig bra. Vi har da over en 400 kroner i netto. Det var sikkert bra det, på den tiden. Ja da. Men vi satt av fisken så vi. Og så skjerte vi en saltfisk. Ja. Og den var en valgesunge som heter Nordmann. Johan Nordmann. Men etter lenge på noen år da, vi kan ha vært til sygarene, lenge sygarene, og jeg drev alt og snart, både på vann og sjøvende selv. Men jeg begynte arbeidssko. Jeg arbeidde stedvål. Jeg sydde skjøya. Og jeg bødde hus. Jeg snekket møbla. Ja, det høres ut som at jeg liv. Men det er så sønt som at jeg ser seg. Ja, det er sikkert det jeg har hørt snakk om. Ja. Du har vel bødd flere hus også? Jeg har bødd mange hus i Følja. Ja. Men jeg har bødd hus oppe på Byåsen. Jeg har bøgd hus oppe i Jonsvartnet. Jeg har bøgd hus i Ressa. Og i Valdesunge. Og på Kråkvåg. Og et hus er det hvis jeg har bøgd på Leksa, sånn jeg kan komme hjem. Det er det, ja. Ja. Hva folk... Er folk mer fornøyd i dag, eller hva da? Jeg har probert mye. Men jeg har gått godt, for jeg har hatt en bra helse. Ja. I 1914, da skulle jeg være med husemåte inn her fra Forsberg, som heter Kristian Nilsen, en gang som utstavlig. Ja. Jeg skulle på Finnmarka og salt fisk. Og han var nå veldig oppmerksom på hva han har.
Det var to år jeg var oppsett, men så han så i sikkerheten jeg sånn jeg var. Ja. Og begge gangene så kom det til sånn som så sjoer at jeg har rett. Mm. Men da sa han at det var et ungelig eggbak i bestakkelsen, at vi skal se opp det, du med bare eggbak, men at jeg er i sikkerheten. Men jeg gjorde det, ja. Ja, det er noe som får til den Kristian Nilsen på Mønskaren. Ja, det var bestefar hans Kristian som er noe, ikke? Ja. Far hans Fritjof? Ja. Far hans Fritjof, ja. Ja. Men så kjøpte jeg meg skjønt. Det var for hunge tunga. Jeg kjøpte jeg så små, jeg skulle lage til Oslo hos oss. Ja. Vi så på vinken da. Mhm. Så fant jeg meg på det. Nå er jo broren min, han Odin, Moa. Han er jo død, han var 24 år, så han død. Han var to år unger, han er ved deg. Jeg kjøpte oss et skjønt sammen. Nå har vi sammen til to år. Men så ble han ikke bry sammen med han Odin, så sent at jeg kunne overtake. Så det tok jeg alene å ha. Og da hørte han noe sikkert om Haustan, hørte han noe med sigaret. Det var jo en mann med meg og to. Så skulle han jo gi sigaret, og hvem jeg skulle kjøpt sig. Ja. Og da skulle jeg Kristiansen og kjøpt stortilken. Hva sa du da? Da følte vi. Ja. Ja, om at jeg fikk her et fort mitt lennesløp. Jeg er sikker på det at han tror det, men det er så sant som at jeg setter jeg har gjennomgått det, alt opp. Ja, ja du har en sånn alder at du har vunnet veldig mye. Ja. Det høres rart for oss som er så mye yngre, og du forteller det der. Det er jo en helt annen tid. Synes du at folk, nå har folk det mye bedre? Nå til dags. Det er ingen som ligner noe nå. Men er folket mer fornøyd i dag? Nei, så ble det noe lenge til sjøen da. Og så bytte jeg med slagering igjen. Åja? Da fikk jeg med arbeid i byen og sendte meg til Anton. Anton Johansen. Han bodde på Vårdsminget. Åja? Han arbeidet også i to år. Men da begynte jeg å bli såpass bra dagpeng da, så det var det jeg kunne greie med. Jeg har sett kosten til, men så er 18 kroner vekk, ass. 18 kroner der, ja. Ja, det var mye som den tiden. Ja. Da arbeidet jeg gjennom sang i to år. Men da ble jeg noe lei til det også. Da jeg fikk meg plassen på Fiskaja i byen. Ja. Jeg skulle selge fisk, for det var noe som ikke fisker da, jeg gjorde tro. Men det var ingen til å selge fisk, synes jeg. Jeg fant jeg da på det at jeg skulle selge fisk, synes jeg. Ja. Jeg prøvde galt. Mhm. Og det jeg gavet på med det en par år, og jeg tok den og til å gifte meg, jeg også, som mange av dere. Ja, det hender seg, ja. Det går en vei. Men så bodde vi der hos en Anton Johansen. Vi arbeider begge to, og det er jo sånn da. Hun fikk kveldag og skulle sy på heim. Ja. Men hun bodde i samme gården som han. Og jeg var nå satt på verste. Nei, så var det noen vei til det. Og så så var jeg etter å komme meg utover og tog seg her. Og da fikk jeg åt Mønsterplassen, hvor at den er han Ole. Ole, ja? Ja. Hva kalles det der, skjer det? Mønsterplassen. Mønsterplassen? Ja. Det, ja. Jeg kattet seg det da, ja. Ja. Men nå, for at jeg kjøpte, jeg hadde noe som husmann, jeg vet jo. Hva hadde du det, ja? Ja. Men nå betalte jeg mer i avgift, jeg. Jeg kunne betale rent.
Og så var det sånn at jeg skulle sende oss helt på fortan, sier du. Den som ble kjøpt, så skulle hun få kjøpt. Når var det da? Ja, det er mange år nå, sier jeg. Jeg kan ikke huske årsdagen, men det er lenge, sier jeg. Var det noen og 20, kanskje? Jeg kan slett ikke si at jeg husker på det. Nei, nei. Men jeg kjøpte noe hjemme, og det visste seg det at jeg slapp å betale mer i rent, egentlig, at jeg har gjort det man skulle ha på som husmann. Så er det det, ja? Ja. Du betalte jo da, du arbeidet ikke for det, men betalte du? Nei, jeg betalte penger. Ja. Du betalte penger i stand for arbeid, ja? Ja, jo, jeg, ja. Ja. Det var like av, så du gå opp til andre og få en dags arbeid, så. Ja. Og så fikk jeg noe ligge på sjøen, som jeg ville. Ja, det er det. Men jeg fikk ikke den gang jeg skulle gå der hos noen som på. Hvordan så det ut? Var det likens i grenjen da, at det var samme grenjen da? Det er noen nye hus, selvsagt, som har kommet opp, men hvordan var det på Nordlandet, for eksempel? Ja, det var noe del to år som vet jeg noe som jeg har huset. Hvordan så det ut det da? Ja, det var småbruk, ja. Ja. Var det mange som bodde der? Ja, det var en småbruk her nede i Bertelsvik, ja. Ja, du vet noe det er. Ja, det vet jeg, ja. Og så var det en oppi over, vet du ikke, jeg vet godt at vi har en kåre nå. Åja, hvordan hette dem da? Ja, han som var ned, vet du ikke, han kallte seg Paul Henrik, vi kallte han det. Paul Henrik? Ja. Og den som var overom, det da som at vi har en kåre nå, han heter Martinus. Martinus Bertelsvik, ja. Bertelsvik, ja. Og han var svimmester i Europa. Og var han det? Ja. Ja, så du taler da med den gamle karen, så du vet han. Du har han så. Ja. Og det var noen flere, det var noen flere hus der også da? Flere buer, ja. Ja, ikke Bertelsvik, men på Nordlandet. Det var hos noen ting jeg husa. Og så var det hos en Olav Snolande. Det var, du vet, jeg, som en dag om at man lagt merke til det som skjer en mye av Nolande. Det var Nolandsplassen, men det var jo et godt den gjen på dag og nisse Nolandsplassen. Ja, ja. Da bodde han den Øster, Jola huset han, Olaus, og noen som Jakobs han har den Sørest. Ah, ja. Og så var det en oppe da, oppe noen tom, det heter Per Nordlande. Per Nordlande, ja. Ja. Og så var det noen to på Sletta. To der, ja. Ja. Hvordan heter dem da? Ja, de heter Martin begge to. Martin? Ja. Og det var det jeg tog der sletta folket. Han Martin, han var far hans. Hans. Ottar, kanskje? Ja, han har da vist en sønn som blir igjen. Jeg kan se han. Martin. Det er en... Jeg husker ikke et sånt navn på en tur. Ottar? Det er en som heter Fritjof. Ja, det er kanskje. Ja, det var noe hus der vi da slettet og sånn... Og så snekket han i galla bort på. Ja, det var borte om netten da, for den gamle skoen. Ja, ja. Ja, og du snakket om skolen i sted. Det var en gammelskole, du gikk på den gammelskolen der du oppe. Ja, det var før den tiden at jeg begynte å gå på skolen, så det var omgangsskole her. Og hva er det, ja? Jeg gikk, ja. Var vist dager hver hjemme. Ja.
Men da sa jeg begynte å gå her, så ble fastskolen til veien, var bygd skole på Storforsna. Ja. Og så var jeg inne fra Fritjan, som bygd skolen. Han hette Anton Fritjan, som ikke ringes. Han bygd skolen. Og skolelæreren som var der jeg gav, han var gist med søster hans. Han var han som bodde i skolen. Hva sa du det? Ja. Hvordan hette læreren da? Han hette Anton. Anton Kvittan. Sa du det, ja? Ja. Og skolelæreren hette Nils Henrik Wold. Han var fra byen. Ah, ja. Han er et dør, han. Var han det? Ja. Han trodde det var en del fingersol, altså sånn. Men det var Gud som kom skrive, jeg kan fortelle deg det. Det var et oppsannhet på den skriften hans, som jeg var sett i boka. Jeg har sett skriften hans, jeg. Så? For det er protokollene vi har oppe i skolen. Ja, ja. Det står navnet ditt også. Ja. Antagelig når du gikk på skole. Ja, det er det da. Det. For at de er over 100 år, er protokollene som ja, er der. Ja. Så jeg har lagt merke til den skreften. Ja, han skrev godt. Ja. Det var en landsport her på øya på skreften. Ja. Og det var noe kanskje langt fremstet så. Ja. Men så fikk han til byen, tror du. Ja. Han. Og så er det noe mange skolelærere her. Ja, det er det. Det var noe annet og så annet. Ja. Og det er ikke så synger, eller noe. Ja. Ja, vi snakket om hvordan det så ut på Storfosna, ja. Hvordan så det ut i melskalen, det første du kan huske på? Hæ? Hvordan så det ut i melskalen, da? Når du var guttungen? Hvordan så det ut? Ja, var det mye beboere der, var det? Ja, det var jo der hos Christian Nilsen. Ja. Og så var det hos han naboen, nett utom. Han heter Johan Persa. Ja. Og så var det en på tingen. Som, ja. Det var en etter han, ja. Jeg ser det bare en hyggelig han på tvinnen, da. Jeg kjenner det jo, nei. Nei. Og... Det var omtrent som av gårdene som var nå, da? Nei. I skoen, den skoen som var bød og bød, så... Ja. Den var det lenger opp. Ja, den vet jeg da. Ja. Det var den skoen, og den var på nøtta, han sa at det synes den nye skoen da, som var bød. Ja. Som er noe bruk nå. Ja. Ja da. Hvordan var det i den tida? Var det noen foreninger og sånt ut på... Storfosna i det? Ja, det var et slikt for at det var foreninger det var nå. Det var noen gammelhetningsforeninger de kallet. Ja. Det var gammelfotet som kallet vi ikke gått til gang og sånt. Fintet misjon, vet du. Ja. Og at det legde på, så var det noe innsamme pær og sånn. Hasebedehus. Ja. Og det visste jeg noe at den som var noe minst, han la noe til mest. Ja, det kan jeg også være det. Ja, det var mat. Ja. Fordi det var mat som tok til det siste øret og betalte. Bare for å skulle få til huset. Ja. Og da var det en forening i den faktisk lille misjonsforeninger. Ja. Ja, og jeg synes det er seg nå. Men det er nok mat igjen til å ha nå. Nei. Nå er det kanskje 9-10.
Eller ta et nyttig igjen, jo, men så synes jeg det at en solid jæger, det stod det i kontrakten, så at beruset hadde storfoten til invitasjonsforening. Nå syntes vi det mange av oss. Jeg var noe forresten av som syntes jeg at vi skulle høre folk i fellesskap. Ja. Og den grunnen at vi var med og la til de i fellesskap, så kunne vi ære de i fellesskap også. Mm. Og så vet jeg noe så blitt at den som trodde i den foreningen, den saksøkte med oss. Og det var da sette gang til å få den pappen.